Det er alt som er godt i jula, så er det godt med syltagresskar. Jeg heter Kari Støfringsdal og bor i Jølster på en plass som heter Støfringsdal. Der driver vi noe som heter Fjordamattunet. Vi driver med kurs og opplæring i tradisjonsmat. I dag skal vi lære å konservere gresskar. Og når vi skal til å hermetisere eller sylte eller safte, så er det første bud. Det er til å ha rent utstyr. Rene glas, og at glasa er steriliserte. Det vil si at det er varmet opp, slik at eventuelt alt som er av bakterier og sånne ting blir drepet. Da kan en få ting til å stå seg. Så en starter med å gjøre rene glas og det en skal bruke. Og da bruker jeg krystallsoda å vaske i. Og grunnen er at det skummer ikke. Og så legger en det vi skal bruke opp i varmt sodavatten og leter det ligge litt. Og hvis det da skulle være noe sånn belegg eller noe som er på innsida av flaske og glass, så vil den løse seg opp. Og så vasker en det, og så skåler en det veldig godt i varmt vatten. Jeg synes at det enkleste det er å legge alle glasene når de er rene i en langpanne med enten papirhåndkle under eller kjøkkenhåndkle. Så setter en dette inn i en kald stekeovn. Og varmer opp dette her og leter det stå på 110-20 grader en 10 minutter. Og så kan en skru ned varmen. Da har en alle glas og flasker liggende klart inn i ovnen. Passelig varme som kunne fylle det. Gummiringer til Norges glas har en opp i en liten kasserolle, har på vatten, eventuelt de lar med andre lokk, og så koker en det opp, og så bare koker en det en liten stund, så er det rene og greie. Da skal vi sylte gresskar. Når vi skal lage gresskarsylte, så er det altså en ren eddiklake. Da bruker vi 7% eddik og sukker, så vi koker opp, og så koker til dess at den sukker er helt oppløst. Og så har det til å være tørka hel ingefær i. Så lager jeg til en kasserolle med rent vatten, så gjerne hvis en har en dampkorg å sette oppi. Og så koker en opp da vattnet. Så tar en gresskaren, deler den i to, så tar en skje og så skraper en ut alt det som vil si inn maten. Altså det mjuke massa som ligger i midten, som er fullt av steiner. Så tar en gresskar, rensker av skalet, og så deler en opp gresskarkjøttet i jevne små firkanter biter. Så tar en den bitene med gresskar opp i den det rene vattnet, kokende rent vatten som står der i meg, og da er det godt å ha korg. Da putter jeg det opp i den korgen, og så skal dette her forvelles. Da vil jeg si at det skal koke en stund i rent vatten. Og da må en bare bruke en kniv, og så kontrollerer en at det blir litt mer, og da vil variere. Det skal ikke være helt mjuke, men mest mjuke. Så tar en korgen opp i vattnet, og leter det renne av seg. Og så har den over i denne laken med sukker, eddik og ingefær. Koka opp, og så lar den stå og trekke til dess at gresskaren er blitt blank. Da er den ferdig. Så tek en varme glas ut av stekeovnen, og sette på lerken med et papirrunde, trakt på glaset, og så fyller en glaset helt opp. Tørka av kanten, og skrur på lokk. Og sette vekk. Den kan stå både 1, 2 og 3 år på en bod. Og den vil være helt god og helt fin hvis at glaset er tett.